Nummer en, på The Pug mener en burde gå på Insta, for at vi gjør en veldig kort, og så en litt lengre. Like sant. Ja, ja. Like sant, det Halløy, det her en Jodski. Vær med og finansier. Fartstid, seks vinyl. Halløy, det her en Jodski. Jeg gir ut vinylboks med seks vinyl. Jeg trenger penger til julegaver til mamma, for hun har ikke fått det de siste 82 årene. Nei, det var litt overdøvet, kanskje. Halleis, det han Jonski. Vi fester livet mitt på vinyl. Hvis du går inn på newjelly.com og bestiller vinylboksen med alle mine album. Halleis, det han Jonski. Vi ferdig med å feste hele livet mitt til vinylrilla, som for evig, akkurat som poesien min. Gå inn på newjelly.com, så kan du få seks vinyler med all den bandskapen du kan drømme å tenke om. Ja, der har vi den. Der har vi den. Ja, men da skal jeg gjøre et kjapt forsøk her. Ok, fett. Så si bra hvis du trenger meg. Ok, ja. Greit. Hils til andre. La meg sette inn en VHS her. Gud far nå, han far på fest her. Bitt litt langt siden vi sist tar en video. Ja. Ok. Jeg holder på å si deg selv i hermetegn. Har jo mistet deg for hvem du egentlig er. Du, det der har jeg mistet for lenge siden. Ikke takk for det, du.